President, perspektivmeldingen tegner det vi kaller et nøkternt og realistisk bilde av Norge frem mot 2060. Ikke et dommedagsprofeti, som noen har sagt. Norge har en liten og sårbar økonomi, og når vi hørte sentralbanksjefens kommentar til de gode resultatene for oljefondet i 2020, burde vi høre nøye etter. Sentralbanksjefen var bekymret for at avkastningen på oljefondet kan bli vesentlig lavere de neste årene. Han sa, og jeg siterer, «Vi kan ikke legge til grunn at avkastningen vil bli like høy fremover». Allikevel velger flere partier å overhøre dette, og heller satse på at avkastningen snarere vil øke enn avta frem mot 2050. Når Norge og verden åpner opp igjen, vil vi ikke møte den samme hverdagen som vi hadde før 12. mars 2020. Vi vet for eksempel ikke nøyaktig hvordan de internasjonale markedene vil se ut, og vi er helt avhengig av dem, både for eksport og import. Og president, jeg snakket med Odd her om dagen. Han eier og driver en bedrift som produserer garasjeporter. Han kunne fortelle meg at råvareprisen har, og jeg siterer, gått rett til himmels. Trevirke gikk opp 10% i mars, og det er varslet en ytterligere prisoppgang på 20-25% fra 1. juni. Stålprisen har økt med 60%. Han må nå kjøpe inn råvarer til en helt annen pris enn den prisen han betalte i høst, noe som gjør at marginene synker på de produktene han allerede har inngått avtale om å selge, og som han vet at markedet var villig til å betale. Bedriftens overskudd blir dermed langt lavere enn budsjettert. Råvarene som nå koster langt mer enn før, må han legge på lager for å ha noe å produsere av. Dette lagret må han betale skatt på. For å betale skatten på arbeidende kapital må han benytte likvide midler eller ta ut utbytte, som han i så fall må betale utbytteskatt på. Skatten på arbeidende kapital, som kun rammer norske eiere, vil altså flere av partiene i opposisjonen øke. Jeg kan ikke med min beste vilje se hvordan det å øke skatten på arbeidende kapital kan trygge eller bidra til en eneste ny arbeidsplass i små og mellomstore, gjerne familieeide bedrifter som vi er så avhengige av. I 2035 vil Norge trenge ca. 90 000 fagarbeidere. Disse fagarbeiderne trenger lærlingeplass hos næringsdrivende som Odd, eller som snekker, rørlegger eller landbruksmekaniker i det private næringslivet for å få fagbrevet sitt. Da kan vi ikke pålegge dem en urettferdig straffeskatt fordi de er norske eiere i norske bedrifter. For å gjøre forskjellene i samfunnet vårt minst mulig, mener vi at noe av det aller viktigste vi kan gjøre frem mot 2060 er å legge til rette for flere arbeidsplasser og inkludere flere i arbeidslivet. Å skape mer og inkludere flere er altså ingen floskel for Høyre, men det er veien til å kunne leve gode, lange liv, president.